Tilgivelse fra hjertet. Tenkte å starte med en liten historie. Og denne historien handler om en kvinne som jeg en gang hørte om. Hun gikk til psykologen, og når hun var psykologen da, så fortalte hun om hvor vanskelig det var med hennes forhold til sin mor. At moren hadde gjort det, og hun hadde gjort det, og hun liksom var så frustrert, og alt kom ut. Så neste gang hun kom tilbake til psykologen, så var det samme greia igjen. Å, min mor, hun, å, det var så vanskelig, og det bittre, og det ene, og det andre. Og psykologen hørte og lyttet, og tredje gangen kvinnen kommer tilbake, så er det jo det samme igjen. Så mye bitterhet, så mye skuffelse, så mye smerte som ikke slipper taket. Og da sier psykologen, du, jeg tror du må bare holde deg unna din mor. For det er så mye vanskelig der. Du må bare ta avstand, reise et annet sted, bytt jobb, flytt, gjør et eller annet. Men det er da kvinnen sier, å, beklager, men jeg glemte å fortelle deg at min mor har vært død i 5 år. Så jeg vet ikke hvordan det er med deg. Kanskje du noen ganger har hatt vanskelig for å tilgi. Noen har gjort noe mot deg, og det har vært veldig vanskelig å slippe taket. Jeg vil at vi skal lese fra Fader vår. Den hørte dere jo i skriftlesningen, men vi skal lese den på nytt. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges. La riket ditt komme. La viljen din skje på jorden, slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og det er den delen som jeg vil at vi skal fokusere litt på i dag. At her så forteller Jesus at vi skal be om tilgivelse, liksom Gud tilgi oss, men så står det også slik også vi tilgir våre skyldnere. Og det er en viktig detalj som faktisk er av betydning. For hvis du ser på grunntekstordet i slik også, det er HZ, og betydningen av det er for eksempel hvordan, eller på hvilken måte, på den måten, like som, der er det ulike måter å si det på. Så hvis vi hopper nå tilbake i teksten, så er det altså slik at Jesus ber oss om å få tilgivelse fra han på samme måte som vi også tilgir vår neste. Så det er på en måte en slags litt samme dynamikk som det er mellom Gud og oss når det gjelder tilgivelse. Er det ment at det skal være mellom oss og vår bror? Så jeg valgte å skrive det slik. Jesus ønsker at vi skal tilgi hverandre på samme vis som Jesus tilgir oss. Det er det første punktet. Nå, hvis noen kom til deg og sa dette. Du, Jesus ønsker at vi skal tilgi hverandre på samme vis som Jesus tilgir oss. Da er det et naturlig oppfølgingsspørsmål til det, er det ikke det? Og det er selvfølgelig, på hvilket vis er det da Jesus tilgir oss? Ikke sant? Hvis vi skal tilgi på samme vis som Jesus, da må vi forstå på hvilket vis Jesus tilgir oss. Det skal vi kikke litt på. Så jeg satte i gang å finne en del tekster da, som beskriver litt av essensen i hva det vil si at Jesus tilgir oss. Så vi skal lese noen av de her. Først Matteus 20, og vers 28. Slik er heller ikke menneskesønnen kommet for å la seg tjene, men for selv å tjene, og gi sitt liv som løsepenge for mange. Legg merke til dette ordet «for». Vi skal fokusere litt på det. Flere tekster, Matteus 26, vers 28. Dette er mitt blod, paktens blod, dette er Jesus som snakker, som blir utøst for mange, så syndene blir tilgitt.
1. Timoteus så skriver Paulus, menneske Kristus Jesus, han som ga seg selv som løsepenge for alle. Og dette er et viktig element i tilgivelse, at Jesus ga sitt liv for oss. Vi har alle syndet. Vi står uten ære framfor Gud. Og syndens lønn er døden, ikke sant? Vi fortjener å dø. Vi skulle betale den straffen, men så sier Jesus, du trenger ikke betale det. Jeg vil betale det i stedet for deg. Det er flere tekster som beskriver dette. La oss bare raskt lese noen flere. Kristus døde for oss mens vi ennå var syndere. Kristus kjøpte oss fri fra lovens forbannelse da han kom under forbannelse for vår skyld. Kristus ga seg selv for oss for å løse oss ut fra all urett. Han er en soning for våre synder. Så du ser det, Bibelen er full av at Jesus i stedet for at vi betalte prisen, så betaler han den prisen for oss. Ikke sant? Og det er det som også står i 1. Korinterne 7, vers 23. Dere er kjøpt, og prisen er betalt. Så her så ønsker jeg å stadfeste et nytt punkt. Og det er følgende. For at tilgivelse skal kunne finne sted, så må noen betale prisen for det overtredelsen kostet. Ikke sant? En overtredelse har kostet noen noe. Ikke sant? Når noen gjør noe galt mot deg, så koster det noe. Ikke sant? Vi skal se litt mer på det. Når vi gjør noe galt mot andre, også sett fra Guds side, det koster noe. Det er skadevirkninger. Når det er en ulykke på veien, så koster det noe, og noen må betale for det, for at alt skal komme til sin rett igjen. Så for at tilgivelsen skal skje, så må noen betale prisen for det som overtredelsen kostet. Så la oss først se da på hva er denne prisen som Jesus betalte. Vel, for det første, han var jo i Guds skikkelse, men så tok han på seg en tjeners skikkelse, kom ned her og ble lydig til døden. Ja, døden på korset. Han hadde alt, ikke sant? Men han så ikke det som et rov å være Gud lik. Nei, han ga avkall på himmelens herlighet. Og så kom han ned hit. Det er en ting. En del av prisen som Jesus måtte betale. Men ikke bare det, når han kom ned, så står det jo, mørket tok han ikke imot, ikke sant? De sa at han var ond, at han var Belzebul, at han sto i ledtog med djevelen, ikke sant? Det er misrepresentasjon, ikke sant? Han var skaperen av universet, og så tenker jorden, eller jordens mennesker om han på den måten. Det var en pris han måtte betale. At han ble misrepresentert på den måten. Også korsets fysiske smerte. Ikke sant? Han hadde tornekrone, han fikk nagler gjennom føtter og hender, han måtte bære korset på sine skuldre, spyd i siden, han ble pisket. Ikke sant? Det var også en del av det hele, av prisen som Jesus måtte betale. Han ble ydmyket, han ble hengt opp naken på et kors. Det var den mest ydmykende måten å dø på. Han ble spottet av både de som hang ved siden av han, og alle som sto og så på rundt, og soldatene. Det var ikke måte på hvor ydmyket han var. Og som ikke det var nok, så hadde han jo fått vekten av verdens synder på sine skuldre. Og det tynget han virkelig der i den mørke time på Golgata. Det begynte allerede i Getsemane, men ja, på korset så virkelig følte han det. Da, inntil den tid, så hadde jo Jesus hele tiden snakket med sin far
i himmelen. Han hadde hele tiden bedt, min far, slik vi er ett, la de også være ett. Han hadde hele tiden brukt ordet far. Men der på korset så sier han da, min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Min Gud er et mer, liksom en slags mer distansert ord enn far, ikke sant? Han, disse syndene som han fikk over seg, det skapte et skille mellom han og Gud. Han klarte ikke å lenger relatere seg til far på samme måte. Så det ble min Gud. Og det er i den situasjonen at det som Jesus ser, det han opplever, det han føler, det er at nå vil jeg dø den annen død. Det var en del av den prisen som Jesus måtte betale. Det er sikkert mer, men dette er noe av det. Og det som var at Jesus sa, jeg er villig til å betale. Det som han gikk igjennom, det var ikke rettferdig at han skulle gå igjennom det. Det var jo vi, mennesker, som hadde syndet, som burde ha vært utsatt for det. Men Jesus sa, dere trenger ikke betale. Jeg betaler i stedet for deg. Dette er noe som vi er veldig vant til når det gjelder penger. Da skjønner vi på en måte dette her. Det er ikke like lett når det gjelder andre ting, men la oss først ta dette med penger. Så la oss si at jeg gir deg 1000 kroner. Og så går du bort, og så sløser du bort de 1000 kronene, så du har ikke mulighet lenger til å betale meg tilbake. Ok, så la oss nå si at jeg tenker, men jeg tilgir deg, sier jeg. Jeg tilgir deg det du skylder. Da setter vi en strek over disse pengene. Jeg forstår, du trenger ikke betale det tilbake. Og det forstår du også. Hvis jeg sier, du, bare glem det. Jeg tilgir deg det du skylder. Så vet du, ok, da trenger ikke du betale de pengene tilbake. Og det som jeg egentlig sier da, mellom linjene, er også, jeg kan betale. De 1000 kronene som du egentlig har sløst bort, de er det jeg som på en måte må lide tap av. Det er jeg som har tapt 1000 kroner. Men det er greit. Jeg kan ta det på meg. Du trenger ikke å betale tilbake. Det er ikke så farlig. Og det som er i dette eksempelet med tilgivelse, enten det er penger eller noe annet, eller om det er Jesu tilgivelse, det er at det er disse to komponentene som er så viktige. Og det er nummer én. Vi trenger ikke betale. Vi skulle betalt. Men vi er på en måte vi er av kroken, eller off the hook, som man sier på engelsk. Da. Vi trenger ikke det lenger. Og det er vi veldig vant til å vite, ikke sant? Helt siden vi var barn, hvis vi har vokst opp som kristne, eller som adventister, så har vi blitt vant til å be om tilgivelse, og med en gang så vet vi, jeg trenger ikke betale. Nå er jeg ren, nå trenger ikke jeg ha dårlig samvittighet eller noe. Jeg ser på meg selv som tilgitt i Guds øyne. Jeg trenger ikke betale noe tilbake. Og det er sant. Men det er den andre delen, som vi kanskje ikke er like vant til å tenke like mye på. For det er den delen som er sett fra Jesus sitt perspektiv, ikke sant? Fordi fra Jesus sitt perspektiv så koster det noe å tilgi. Det var en stor pris, ikke sant? Og det har vi sett på nå. Løsepengene han måtte betale. Prisen. Alle de tingene vi snakket om. Det, fra Jesus sin side, det kostet noe. Og det er det som vi trenger å fokusere på nå. Fordi når Jesus ber oss i Fader vår om å tilgi andre, slik som han tilgir oss, ikke sant? Da er jo vi i rollen til den som tilgir, ikke i den rollen til den som blir tilgitt, ikke sant? Og det er derfor at den del nummer to her, det at Jesus betalte prisen, det kostet han noe, den delen blir plutselig mye mer relevant for oss når vi skal tilgi.
Ok. Så la meg stille deg et spørsmål. Hvis noen har gjort deg urett, eller ja, det, selvfølgelig har noen gjort deg urett. Hvis noen aldri har gjort deg urett, så lurer jeg på hvilken planet du bor på. Men hvis du bor på samme planet som meg, så er det helt sikkert noen som har gjort deg urett. Tenk igjennom, hva kostet det deg? Hva kostet det deg da noen gjorde deg urett? Jeg har noen eksempler her. Kanskje det er stress? Kanskje du opplevde emosjonell smerte? Eller kanskje et forhold gikk i stykker? Kanskje du har sårede følelser? Kanskje du opplevde fordømmelse fra vedkommende? Eller kanskje vedkommende påførte deg skam? Enten personlig eller foran mange mennesker? Kanskje du opplevde det som ydmyket? Enten foran vedkommende eller mange andre? Kanskje din helse er blitt dårlig? Kanskje du er blitt deprimert? Kanskje du, ja, fysisk helse noen ganger også, hvis noen har slått deg og du brekker en arm eller noe sånt. Kanskje det påfører deg ekstra arbeide? Eller kanskje en dårlig rykte? Noen som sladrer på deg og går og snakker bak ryggen din til andre, ikke sant? Og så har du plutselig dårlig rykte. Det koster deg noe, ikke sant? Ensomhet? Kanskje du blir fryst ut, ikke sant? At det kan koste mye. Eller kanskje du er bitter. Du går og liksom suger på en sånn giftpille hele tiden. Det vil også være noe som koster noe. Du klarer ikke å bli kvitt det så veldig lett. Kanskje du er frustrert, eller kanskje det er til og med et økonomisk tap. At det koster deg penger, da. Så du skjønner, det er mange, dette er bare noen eksempler, ikke sant? Men når noen gjør noe galt med oss, det kan koste oss noe. Og det er da spørsmålet kommer til oss. Er du villig til å betale? Er du villig til å betale? Så jeg vil nå at du skal bruke et halvt minutt. Bruk et halvt minutt, se på disse ordene som befinner seg på skjermen nå. Og tenk gjennom, er det noen som du bærer nage til? Er det noen som har såret deg eller trampet på tærne dine? Og spør deg selv, har det kostet deg noe? Kanskje er det noen av ordene på skjermen som vil beskrive det? Eller kanskje det er noen ord som du selv trenger å komme på? Bruk et halvt minutt nå, og tenk gjennom, hva kostet det deg? Ja, kanskje du kom fram til et godt svar. Og tenk nå på det svaret. Hva det kostet deg? Så kommer spørsmålet. Er du villig til å betale? Ikke sant? Det er det Jesu eksempel viser oss. Han var villig til å betale. Tenk så mye han har betalt for deg og meg. Tenk så mye det kostet ham. Alt det han gikk igjennom. Og det var han villig til å betale. Og det er liksom det største, mest fantastiske eksempelet for oss når det gjelder tilgivelse. Det var slik Jesus tilga. Og så ber han oss, slik vil jeg at dere også skal tilgi. Så, hvis du nå har kommet fram til dette svaret, ja, jeg er villig til å betale, så kanskje du føler deg som han mannen her. Og nå passer det å si at denne talen, den holder jeg mest til meg selv. Jeg er sikker på at mer enn noen av dere som hører på, så har jeg stort problem med å klare å tilgi andre. Så når jeg snakker her, så er det virkelig, virkelig til meg selv. Ja, og jeg kom til dette punktet hvor jeg sa til meg selv i mitt hjerte, jeg er villig til å betale. Men så liksom virket det ikke helt da. Jeg er villig til å betale, sa jeg. Det er greit, ikke sant? Jeg trenger ikke få noe tilbake. Du trenger ikke komme og gjøre opp for det, ikke sant? Men så var det der liksom fremdeles. Men allikevel så er det et godt første steg.
Når vi kommer til det punktet at vedkommende som såret oss trenger ikke betale, så har vi tatt et steg. Men da sitter vi igjen med denne byrden, ikke sant? Slik som denne mannen. Da har vi plutselig, for det har jo kostet oss noe, ikke sant? Det har kostet noe. Og det kan være veldig tungt å bære. Jeg har lyst til å fortelle en siste historie. Den er fra Bibelen. Det er en lignelse om en tjener. Han var ansatt hos en konge. Og det var slik at denne mannen, han hadde da sløst bort mye av Herrens penger. Og Bibelen forteller, denne historien er fra Matteus kapittel 18, hvis du vil lese den senere. Og at han hadde sløst bort 10.000 talenter, så hadde han en gjeld på 10.000 talenter, og det er vanvittig mye. Ikke sant? Det er faktisk, hvis du regner om, det er 164.000 årslønner. Så hvis du jobber da i 164.000 år, så skal du da ha råd til å betale tilbake 10.000 talenter. Så dette er liksom gigant mye, ikke sant? Og det som Herren sa var at du må i fengsel, du skylder meg så mye. Men da er det da at tjeneren faller på sine knær og sier, vær tålmodig med meg, jeg skal betale tilbake alt. Og da er det at Herren sier, eller at han får inderlig medynk med tjeneren, og tilgir han også det. Og dette er et symbol på deg og meg, ikke sant? Vi har en enorm syndegjeld. Og vi kommer til Gud og ber om tilgivelse, og han tilgir den. Og han har inderlig medynk med oss. Så han har ikke noe problem med å tilgi oss når vi ber om det. Det er noe han gleder seg over. Ok, men hvis vi går tilbake her, legg merke til hva vi, eller denne tjeneren, sa. Jeg skal betale tilbake alt. Ikke sant? Ja, han ber om tilgivelse, og han får den, men fremdeles så har han en slags forståelse at selv om det på en måte er tilgitt, så er det fremdeles en sånn der kobling mellom mesteren og han, som sier at du må på en måte betale tilbake likevel. Ja, konsekvensen at du ikke trenger å gå i fengsel, den kunne han liksom resonere seg litt med, men han følte likevel at jeg må gjøre noe da, for å betale tilbake. Og fordi det var liksom måten han liksom tenkte på da, at selv om noe er tilgitt, så på en måte gir man ikke helt slipp. Fordi det var den måten han tenkte på, så viser det seg i måten han også senere behandlet en av sine medtjenere. For han har nettopp kommet ut fra sin herre etter å ha blitt tilgitt. Og så griper han tak i strupen på en medtjener og sier, betal det du skylder. Han skyldte bare 100 denarer, som er 100 dagslønner. Det kan faktisk betales. Da jobber du bare i 100 dager, og så betaler du tilbake det. Det er en stor gjeld det også. Men ikke så stor som 10.000 talenter, som var en annen pengevalør da. Ok. Så her ser du at han på en måte tenker at selv om Gud tilgir, ja, så er det liksom et eller annet, en slags må betale tilbake da. Og så ser du at det også speiler seg igjen liksom i hvordan han behandler sin medtjener. Han klarer liksom ikke å tilgi sin medtjener. Og derfor så går han og kaster han i fengsel inntil han vil betale tilbake alt. Og det er da at noen ser dette. Og så får Herren høre om det. Herren blir sint. Og så kommer da, han kaller tjeneren inn på teppet. Og så spør han etter spørsmålet, skulle ikke du vist barmhjertighet overfor din medtjener slik som jeg viste deg? Ikke sant? Og der er vi tilbake på det samme. Slik som Gud har tilgitt oss, vil han også at vi skal tilgi våre medtjenere. Og du ser det i historien. Selv om vi på en måte har mottatt tilgivelse av Gud,
så er det noen gang vanskelig å på en måte tilgi vår bror. Så tar vi strupetak på han og på en måte fremdeles tviholder på at du skylder meg noe. Du skylder meg noe, tenker vi. Ikke sant? Og det da dette spørsmålet kommer. Er du villig til å betale? Er du villig til å bære den kostnaden, de 100 denarene som din bror skylder deg? Kan du slippe det? Kan du slippe det? Det siste verset i denne lignelsen, da står det følgende. Herren ble sint og overlot tjeneren til å bli mishandlet av fangevokterne til han hadde betalt hele gjelden. Slik skal også min himmelske far gjøre med hver og en av dere som ikke av hjerte tilgir sin bror. Ikke sant? Guds ønske er at vi skal tilgi av hjerte, ikke bare med hodet, men at vi skal klare å gi slipp på den det vi føler at noen skylder oss, ikke sant? De skylder oss en oppreisning, de skylder oss penger, de skylder oss å komme og si unnskyld, ikke sant? Men Gud ønsker at vi skal klare å slippe det. Og det er vanskelig. Og jeg er i første rekke av de som sier det er vanskelig. Så nå sitter vi der da, kanskje. Vi har sluppet taket i vedkommende som har gjort oss noe. Vi har sluppet tak i den gjelden som han eller hun har påført oss. Og så sitter vi der med den. Og så føler vi oss fremdeles dårlig. Det er da vi skal komme til Gud. Fordi Gud, han forteller oss i en del bibelvers her. Salme 81, vers 7-8. Jeg fridde hans skulder fra byrden. Hendene slapp å bære kurven. I trengsel ropte du, og jeg fridde deg ut. Men Gud, han vet at vi har en byrde. Og han frir oss fra dem. Salme 55, vers 23. Kast din byrde på Herren. Han vil sørge for deg. Han lar aldri den rettferdige vakle. Selvfølgelig, det har kostet oss noe at folk har gjort oss noe. Det er vondt. Og det er greit å si at det har vært vondt. Det har vært smertefullt. Og det er de tingene som Gud sier, kom til meg. Kom til meg. Han sier også i Matteus 11, sier han, kom til meg alle dere som strever og bærer tunge byrder, og jeg vil gi dere hvile. Ikke sant? Og jeg synes dette bildet illustrerer det. Så om du bærer nag til noen, og føler at de skylder deg noe, det er noe uoppgjort der, ja, så kan du erkjenne i ditt hjerte det kostet noe. Og nå vet du, den kostnaden kan ikke vedkommende betale. Den kostnaden kan ikke du betale selv. Men du kan si, kjære far, her kommer jeg. Du kan si, Jesus, jeg klarer ikke betale dette. Det er for mye for meg. Og da sier Jesus, jeg kan betale. Hvil deg her hos meg. Jesus er den som er den eneste som kan tilgi synder. Og de syndene som noen har gjort mot deg, som du ikke klarer å få bli kvitt ved å tvinge den andre til å liksom be om tilgivelse eller noe sånt, de kan du komme med til Gud. Og han kan gjøre noe med de syndene. Ikke sant? Men slipp tak i din venn. Slipp også tak i at du selv må bære disse kostnadene. Men la Jesus bære dem for deg. Det er budskapet i dag. Så la oss holde en bønn. Han ber om at Jesus må hjelpe oss å gjøre det. Kjære far i himmelen, takk for det som du har beskrevet i Bibelen. At du betalte prisen. At du valgte å betale det som vi ikke klarer å betale. Og du på en måte er et eksempel for oss. Hjelp oss når vi må omgås våre skyldnere, at vi kan gjøre det samme. Hjelp oss til å klare å gi slipp på den skylden som vi opplever andre skylder oss. Hjelp oss også til å forstå at når vi tar det til oss selv, at vi kan komme til deg, og du vil ta disse byrdene og bære dem og helbrede og hjelpe oss gjennom det. I Jesu navn. Amen.
God sabbat. Det var hyggelig å få muligheten til å tale for dere. Ha det bra.